Det ikke overraskende at det ble skapt mange arbeidsplasser i perioden 2004 til 2008, hvor det var sterk vekst i verdensøkonomien. Det vi derimot har sett etter finanskrisen, at Norge har tapt arbeidsplasser i privat sektor, mens det har blitt veldig mange nye arbeidsplasser i offentlig sektor. I land som Sverige og Tyskland så skapes det nå flere arbeidsplasser i private bedrifter. Det rapporten til Norsk Industri viser, det at bedriftene trenger en regjering som gir bedriftene medvind og ikke motvind. Statsministeren sier at han åpen for å gjøre ting bedre. Ja, da bør han også svare på de to helt konkrete utfordringene han fikk fra representanten Erna Solberg, og det handler om skatt, og det handler om forskning og utvikling. Det dokumentert at det har vært nullvekst i bevilgningen til forskning og utvikling. Det kanskje noe av det aller viktigste vi kan gjøre for bedriftene for fremtiden. Og det andre at det dokumentert at skattene har økt for bedriftene. Hvis statsministeren vil gjøre det bedre, han åpen for å snu når det gjelder forskning og når det gjelder skattepolitikken? Statsminister Stoltenberg. Først i forhold til diskusjonen om antall sysselsatte. Det riktig at da finanskrisen slo inn over verdensøkonomien, også norsk økonomi, så var det en nedgang i antall sysselsatte i private bedrifter. Nå ser vi igjen en vekst. Så det altså ikke noe tvil om at det mange flere som satser på privat næringsvirksomhet, som starter, gründere, og som lykkes i å skape private lønnsomme bedrifter i Norge under denne regjeringen, under den forrige. Så sier jeg ikke at det bare skyldes at vi har slik en utmerket regjering, men jeg sier bare at det pussig å høre på representanter fra den forrige regjeringen si at vi fører en bedriftsfiendtlig politikk, når vi har altså en vekst i privat sysselsetting som en 7 ganger så sterk som det var under den forrige. Det mitt eneste poeng når det gjelder tall. Når det så gjelder skatt, så det riktig at vi har gjort omlegging i skattesystemet. Det totale skattetrykket videreført, men vi har gjort omlegging som har gjort det til mer rettferdig skattesystem. Det jo nettopp i den perioden vi har hatt en formidabel vekst. Så det er mange land i Europa som ikke har formuesskatt, men de har altså 2-3 ganger så høy arbeidsløshet som oss. Så det ikke slik at fjerner man formuesskatten, så blir det lavere arbeidsløshet og mer verdiskapning. Norge bevis på at det går fullt an å ha høy verdiskapning og formuesskatt.